Det er enkelt å komme i gang med aktørportalen. Det første du gjør, er å gå til aktørportalens side på domstol.no. Her legger vi viktig informasjon til deg om portalen, og det er her du logger deg inn. Logg deg inn med elektronisk ID, på samme måte som for eksempel i nettbanken. Første gang du logger deg inn, må du godta brukervilkårene. Velkommen til aktørportalen. Start med å fylle ut profilen din. Navn hentes fra folkeregisteret, og firma hentes fra tilsynsrådets register for advokatvirksomhet. Aktørportalen sender deg varsel når det skjer noe nytt i en av sakene dine. Fyll inn e-postadressen din her, og hak av for e-post for å få varsel på e-post. Fyll inn mobilnummeret ditt her, og velg telefon om du heller ønsker varsel på SMS. Vil du ha varsel på både e-post og SMS? Fyll inn e-postadressen din én gang til i feltet Andre e-postadresser for varsling, trykk Legg til og hak av for telefon. Nå er du registrert bruker i aktørportalen. Bra, du er i gang! Her er en viktig side vi har lyst til å vise deg. Innsending av dokumenter som stevning, tilsvar eller prosessskriv. En smart funksjon er at du kan dra og slippe dokumenter fra PC-en din direkte inn i portalen. Sånn. Du kan også bytte rekkefølge på bilagene ved å klikke og dra i de to strekene. Her har vi også fått et felt for å legge inn bilagsdato på hvert bilag. Nå har vi vist deg litt av aktørportalen. På domstol.no slash aktørportalen finner du retningslinjer og Kom i gang-brosjyre. Trenger du hjelp? Spør en kollega eller kontakt din lokale domstol. Velkommen inn i aktørportalen og en fleksibel arbeidshverdag!